Jeg var en ny tur på jaktstrand og spille ind en ny dronefilm. Så det var noget lidt ligere end sidst. Ikke var det så mye vind, så at jeg kunne fly lidt højere og længere. Så det blir noe liker å fly og etter hvert. Man må noe lære seg litt etter litt. Jeg er sånn halvveis fornøyd foreløpig. Så ha det bra. Jeg kommer noe litt musikk etter. Blow this soul right through the roof of the